I dag er vi her på LSK. Og her er Adam. Ruben er bort der, og så er det andre folk der. Men en ting som er bra, er at vi er på fotballskole. Velkommen til fotballskolen! Nå skal vi stille spørsmål. Hvem er din beste venn på laget? Min beste venn på laget, det er jo egentlig alle, men kanskje Henrik Skogold Eskeled. How do you like to be a very good player and have very good muscles and no six-pack? I think you just enjoy football, and also we do a lot of strength training, so you just grow. Yeah, but you never do sit-ups. Hvilket lag heier du på i La La Liga? Barcelona. I Real er bedre. Messi eller Ronaldo? Si! Messi eller Ronaldo? Messi, klink. Bra. Blir du flau når du taper en kamp når alle ser på deg? Jeg blir ikke flau, jeg blir mer skuffa, forbanna og lei meg. Synes du vi er kule? Ja. Bra. Har du noen dyr? Jeg har en hund. Hunder er best. Hva heter hunden din? Knerten. Hvor gammel er du? 31. Det var veldig mye. Det er helt riktig. Det føles sånn noen ganger. Begynner du å få rynker? Nei, det er riktig, Anna. Ser sånn ut. Kameramann, sett på! Ruben, hvordan er det å spille fotball? Det er kjempegøy. Hva synes du det er gøy også, eller? Ja. Andre ting, hvorfor har du lyst til å være på denne fotballskolen? For da møter jeg sånne folk, små jenter som deg, som synes det er kjempemoro med fotball. Jeg er ikke en liten jente. Så, hvordan er det å være på TV? Å være på TV? Og hva synes du? Du synes det er veldig morsomt, tror jeg. Det er første gang. Ja, og er det morsomt? Ja. Du må se i kamera, da. Ja, det er alt vi hadde for i dag. Vi sier takk til fotballskolen, og ses i morgen.